Da har jeg kommet hjem igjen fra en nydelig dag på stripa. Treffet flere nye medlemmer. Kjempekoselige folk. Så dette blir moro i sommer. Mange nye. Det skikkelig moro. Så da har jeg vært der og tekstet, som vi så på førre video. Hadde hjelpt han Anders. Og fikk en sånn, jeg vet hva man skal kalle det, en sjekk på flyet. Prate om det er bedre at det er to som ser på et fly enn ett. La jo opp en liten felle til Anders, og det er jo det, er det som er så fort gjort. At du skrur, du prøver, du skal justere litt, og så plutselig så har du glemt å skru fast en skrue. Og med en sånn sjekk, at alle klubber har for eksempel en sjekk på alle nye modeller, kan, ja, hvis dette hadde vært i tilfelle, da, så hadde dette vært mange tusen da, som kanskje hadde gått i bakken rundt av en sånn liten feil. Og med en kompis-sjekk, da, eller hva man skal kalle det, da, så kan du redde en person for ganske mange tusen. Eller en liten modell er jo fort mye penger det også. Og det er jo kjett å, uansett kjett å banke den i bakken på grunn av en filefeil. Vi kunne sikkert ha spart mange fly, hadde jeg gjort det på alle flyene mine før om året. Jeg vet, jeg kan ta en historie. Jeg skulle lage en ny batteriholder til ene flyet mitt. Og oppe i huet mitt, det jeg laget der, det var så bra. Og det skulle fungere så bra. Hadde jeg fått noen annet å sette på det, så hadde de kanskje sett at du, Jaran, dette her tror jeg kommer til å gå gærlig. Så hadde jeg kanskje spart meg for, ja, det var en, ja, nå husker jeg ikke alt hvordan fly det var, men det var da i hvert fall nesten en 80 fly. Da hadde jeg laget batterikassa der, i mitt huet så bra, men når jeg begynte å fly, så ja, batteriet lå innom noen sånn da. Når jeg begynte å fly, så gikk de litt opp, og så gikk de over noen sånn, og så var de frie, på grunn av at borrelåset da ikke holdt dem innom meg. Og det endte med at det bare forsvant bak rumpa. Og vet du, når segen plutselig blir gærlig, da, så flyr jo ikke bra heller. Og så går det litt av stønn, og så går jo kontaktene ut, ikke sant? Så da plutselig bare ikke noe strøm helt, og ikke kontrollert. Derfor er det viktig med en sånn sjekk at du har noen i klubben som kan bli med og gå gjennom. Så det viktigste med meg nå, det var jo å få den sjekken. Nå skal jeg fikse det han Anders sa om antennene. Skal lage noen andre fester så jeg får det vekk fra karbon. Jeg skal ha fått tak i en flikke som jeg skal sette inn i innhølet, som jeg var slapp og ikke gjorde det. Jeg visste om det, men jeg var slapp og ikke gjorde det, men nå skal jeg gjøre det. Og vi gikk gjennom, jeg skal gå gjennom litt med servo-rorhorn og det, og bare påse at jeg har skrudd det, at etter litt flying, så, eller taksing og vibrering, at det fortsatt sitter. Men det jeg er mest interessert i å få sjekke nå, det er motoren. Du ser her nå, så er det treverk. Og det har jo, treverk har jo slik at det vil bli tynnere. Og når treverket blir tynnere her, så vil det bli slerk. Så det jeg er veldig interessert i å gjøre nå, det er å kjenne og etterstramme litt. Vi ser om dette har vært litt
den var ikke mye, vi kunne stramme litt, men en annen ting da, det jo det at skulle motoren bli litt løs da på stripa, da det jo mye jobb med å skru dette tå for å så sette det på plass igjen, eller stramme det. Og det jo mye greier å gjøre dette hjemme da. Da har du verktøy som skal være til å bruke tid på stripa, jeg bare kjedelig på sånne ting. Den sitter. Skal vi se. Og den sitter. Det er litt mye ledninger her, så nå er det bare å få denne umbrakoen inn her. Den vanskeligste sitter her. Ja. Nå er jeg veldig trygg. I hvert fall denne sesongen på at motoren skal sitte. En annen ting, når jeg først har det oppe, så liker jeg å sjekke plugga. Jeg velger å si at hvis motoren din er syk, det vil si at han ikke går riktig, så vil du, der vil han satt fælt, så vil du kunne se på plugga om motoren din går for lint eller for rikt. Så jeg vet jo det nå at denne motoren her, den går jo veldig rikt. Men jeg har et eksempel her på en motor som har gått ekstremt lint. Derfor vil jeg, skal vi få se her nå, det er grunnen til at jeg vil alltid ta ut pluggen og sjekke dem før. Denne motoren her, den har gått alt for lint. Det som skjer er at lint da får jo motoren mindre bensin, ikke sant? Og når bensin det kjøler, og når en motor blir for lint da, så blir jo den bare varmere og varmere. Så her har det rett og slett brønnet i høl. Og når pluggen deres blir sende sånn ut, grå, helt ren, liksom, helt grå, det er ikke bra. Da er jo sjansen for at motoren din vil ta stor skade. Det som skjedde, det var at jeg gjorde en tabbe. Flyet var flydd med vanlig selvblandet bensin og olje. Jeg fløy på det før, men på grunn av lukt i bilen og lukt i hobberommet, så synes jeg aspen var mye bedre. Og det ikke jeg visste den gangen, det var at med aspen så må du gi motoren mer bensin. Og jeg fløy, og den motoren den gikk som en kule. Jeg begynte med å fly forsiktig, for dette var et stort fly som jeg var redd for. Og ettersom hvert får litt antall turer på flyet, så blir du tøffere og tøffere, og du synes det mer og mer moro, og, ja, og du bruker flyet mer og mer. Til slutt da, så brukte jeg flyet så hardt, så at da gikk det gærlig. Skal jeg ta oss og pause, og skal jeg finne en plugg som er tvert motsatt.
Vi ser. Og ATE plugger som ser akkurat slik ut som det de skal gjøre her og nå. Men dette er noen gamle plugger som jeg har, som er liksom litt sånn typisk meg. Fordi jeg er redd for at jeg skal line flyet mitt før fælt, så det skjer en gang til at jeg skal skade motoren. Men dette er plugger som er typisk minne da. De er lett svarte, men de er ikke bløte da, og møkkete, liksom. Men en optimal plugg, jeg klarer å vise det, men vet du om du kan skimte litt sånn sjokoladebrun liksom midt i når det svarte her da, hvis du får litt sånn sjokoladebrun farge, det optimal. Da har du line flyet ditt, det optimalt. Jeg tror denne kan skimte litt sjokoladebrun. Men en motor, for meg da, vil aldri stoppe å plugge og se sånn ut. Hvis du tar dem ut, og de er klasplet ute, og de er feite, ligger fettlag med olje og slik rundt, da går det alt for rikt. Da er jo sjansen er for at det kan stoppe, for det er jo ikke bra at det er for rikt heller. Men hvis de ser svart ut, og de ikke er bløte, liksom, da det slutter å line, altså, for det er klart at hvis motoren høres ut som en firetakter, da bruker jeg å line litt rann, så jeg får bort den der stygge låten. Omdreninger, hvor mange omdreninger motoren gjør, det personlig, det driter i. For meg så er det viktig at de er litt svarte mot sjokoladebrun. Da er jeg fornøyd. Da vet jeg. For meg så har jeg aldri hatt noen problem. Det er sånn så den ut den gangen jeg hadde problem. Litt forskjell. Tror det skimte litt sjokoladebrun midten på denne der, så denne er liksom begynner å bli sånn perfekt, den også. Og her har du da en som har gått alt for lin. Så skru ut pluggen. Ser du at pluggen er sånn? For all del ikke kjør med da. Få gitt flyet med bensin. For dette her er ikke bra. Ikke nok med at du brenner høl på stempelet. Du kan jo ta sylinderen. Du kan ta kullagrer og alt som er i motoren, for det vil jo si at kullagrer i motoren vil jo få for lite smørning og alt. For det blir jo smørt gjennom bensinen. Så det utseendet der fram til sjokoladebrun, helt perfekt. Høres motoren din ut som en firetakter, så og selv om pluggen ser sånn ut, så kan du line litt her, men stopp når du får den sjokoladebrune fergen. For da er jeg helt sikker på at motoren din går kjempefint. Og de der omdreningene, hvis du har en kamerat som har 100 omdreninger mer enn deg, drit i det. For at det kan være at du har litt større propell, mer pitch. Ingen motorer er 100% like, så selv om kameraten min har lik propell og alt sånn, så kan det være litt forskjell. Innkjøring om motoren, kameraten din da. Har han en motor som han har kjørt i en par år da, og du kjøper deg en ny motor, du vil ikke klare å få samme turtallet
med den motoren din som ny. Som den kameraten din som kanskje 2 år gammel, som godt innkjørt, så vil du aldri kunne få samme turtallet på grunn av at stempelfjører, det har ikke fått kjørt seg til. Det har ikke vært tett. Så de som styrer med omdreninger, tenk litt på heller hvordan plugga ser ut. Jeg har sett andre som har tilnærmet lik plugg. Han var på vei og skulle line mer. Gudskjelov så fikk vi avverge det med at vi skrudde ut og så på plugga. Så bare håpet at den motoren ikke gikk varm og fikk noen problemer til det. Den motoren jeg hadde her, som det skjedde her med, den kjøpte jeg nye stempler på. Jeg kjøpte alt nytt. Jeg overholdt den selv. Sylindra var helt 100. Det var dritheldig. Så den motoren ble jo bra, da. Men puff, sa det. Og så stoppet motoren i lufta. Så jeg var jo dritheldig som hadde fart, så jeg fikk seilt inn på stripa og landet. Jeg kunne jo ha stoppet i en snap eller torkroll lukt over stripa eller sånn. Da hadde jeg vært i 52 plukk opp, for å si det sånn. Så i løpet av en sesong så har jeg ute og titt på plugga ofte. Til mambaen, den ser jeg ikke på ofte nå, for den såpass innkjørt nå, og bra tune, så det skal mye til om jeg må tune den mer. Bulldoggen sitter ved spredt ny motor i, så den ikke ferdig innkjørt, så når jeg begynner å kjøre den igjen, så må jeg den må kjøres inn. Men modell, og den har vært nedprioritert på grunn av at den stor og tar tid. Så da skal vi løsne her da. Vi kan jo se for moro skyld hvordan disse plugga ser ut etter litt tomgangskjøring og lek. For de som interessert i det. De jo litt svarte, helt normalt. De litt bløte, det som forventet, for at jeg kjører inn med vilje, ganske rik. Så når jeg får noe turer i lufta, etter et stund kan hende allerede første tur ned på vinger at det kanskje finner ut at de må line litt randa. Men etter noen turer og jeg kjenner at de må line en gang til, da tar jeg ut og sjekker først. Og etter at jeg har lint så kjører jeg litt og så går jeg og sjekker en gang til før. Går de da ifra svart eller sjokoladebrune, da vet jeg at da må jeg gi det meg. Da motoren bra. Men sånn ser det ut etter 4-5 oppstart og 2 taxiturer. Så det ikke noe å si på dem. Det jeg vet nå er at han i hvert fall får bekreftet at han går rikt, og det vil jeg. Så da har jeg sjekket motorfester og alt, og forklart litt om tuning. Vi kan si
Ja, en gang til da. At når motoren høres rik ut, høres ut som en firetaktig, da tuner jeg bitte, bitte litt rann. Så jeg får bort den stygge lyden. Så flyr jeg litt den dagen. Kommer hjemme at. Skrur til plugga og sjekker. Før, da vet jeg, nærmer det seg den. Da jeg på vei til å dritte meg ut. Men har jeg den der, fergen der, da vet jeg at det begynner å nærme meg. Så det min måte å ha god kontroll på om jeg har felint fly eller ikke. Så da skal jeg skru på plass dette igjen, fikse det han Anders påpekte. Ser ut som det spådd fint der i morgen. Så hvis formen holder, så blir det kanskje maiden da. Jeg kjenner det begynner å bli litt, litt små hås. Men det får gå. Da blir det maiden snart. Så håper jeg det har lært litt om tuning. Det verste som kan skje. Og gjør det som jeg sier med å kontrollere plugga på ser at plugga har en litt svart får den en brun ferie, da den perfekt da trenger vi ikke å være så redde for at dette skal gå gærlig så da håper jeg det har lært noe og da blir det forhåpentligvis maiden film neste. Skal jeg skru opp så ordner de tingene, så ses vi da.